Ja, gratulerer med suksessen. Det er ikke helt i mål ennå, men det er en bra start, liksom. Ja, dere har førsteplass i Tyskland, dere har førsteplass overalt. Dere er geniforklart i England, dere er, og det er jo fremfor alt en dritbra plate, eller CD. Ja, takk skal du ha. Ja. Det er hyggelig å få litt andre typer kritikker nå, etter så mange år, liksom. For vi har jo hatt veldig mye pepper opp gjennom årene, liksom. Hvorfor det? For grunn av imagen. Med et drog av en synthesizer i bagasjen reiste vi med ferja til Harwich. Ja, og du spilte synt for Paul, hvor han skulle bli gitarristen. Ja. Var det en kamp om instrumentene? Nei, men når vi begynte i band, så hadde jeg gitarforsterker og gitar, og Paul spilte trommer. Så det var litt mer enn hvem har hva. Ja, ok. Men det ble fort gjort om til at Paul Jeg sang også, da. Det var en uheldig bivirkning av at jeg hadde gitar. Og hva er det som får folk til å søke sammen igjen? Er det vennskap? Er det økonomi? Er det at man har noe mer på hjertet? Hva er det? Det er vel en sånn følelse av litt sånn skjebnefellesskap i bånd. At du på en måte tenker at selv om vi på en måte kutta ut, så gjorde vi ikke opp. Hva skal til for at du vil si at dette var en suksess? Det vi holder på med nå? Ja. Altså... Nei, det er en suksess. Jeg vil si at det er en suksess det faktum at vi har gitt ut en plate i det hele tatt. Mm. Fordi vi er så opptatt av alle tre. Vi er så fornøyd alle tre med hva vi holder på med egentlig. Ingen av oss trengte på en måte dette her. Nei. Hverken på den ene eller andre måte. På sett og vis så trengte vi nettopp ikke dette. Det var mange ting som ble feil forrige gang, for at vi tok ikke tak i ting i tide. Ikke først og fremst mellom oss, for det har egentlig vært en liten faktor. Det at det begynner å bli gnisninger i bandet, det er resultatet av at masse annet sliter og gnager over lengre tid, uten at du egentlig finner noen vei ut av det. Vi hadde aldri ro og tid på oss til å ta enkelte prosesser helt ut, slik at vi kunne komme videre. Og til slutt så begynner det da å slite på personene, rett og slett. Men føler dere på sånn med presse og medias måte å møte dere på, og media generelt i løpet av de siste 10 årene, ta den perioden, at den har blitt mer konfronterende enn den var tidligere? Pressen? Ja. Jeg synes den blir bare dummere og dummere, men det er min... Ja, nei, du er en fri mann i et fritt land, så du si det. Nei, jeg vet ikke, Ja, nei, når skal for eksempel pressen oppdage i Norge, de har jo oppdaget i andre land, at det faktisk er et stykke kulturarbeid som blir gjort? Jeg skulle ønske pressen hadde kanskje en litt annen fokus bare, at de var mer opptatt av nettopp kultursiden ved det, at vi faktisk bygger en kultur i landet, som de er en naturlig del av. Altså, mange i norske mediemiljø, særlig musikkjournalistmiljø, som da opptrer som om vi skulle være en utkant av New York, men i virkeligheten så er vi en forstad til Reykjavik. Absolutt. Så det som dere har gjort nå, det er jo virkelig å sette forstaden til Reykjavik på kartet internasjonalt. Jeg føler kanskje at forholdet blir litt for intenst kanskje mellom oss og pressen her hjemme. Litt for privat på et vis. Kanskje at man heller kunne se det som et samfunnsfenomen på en måte. Det er jo det det er. Jeg har inntrykk av at norske musikkanmeldere svært ofte ønsker å ta et oppgjør med 80-årene ved å hamre... Ja, fordi de var en del av 80-tallet selv også, ikke sant, ofte. Så, men altså, jeg har valgt å ta det på den måten at folk har hatt sine høyst private forventninger til hva AHA burde vært når vi kom tilbake. Ja. Og det er ikke forventninger som jeg er opptatt av å egentlig innfri. Det er mine egne forventninger jeg er opptatt av. Hvordan var reaksjonen i bildene i kunstneres samfunn da de fikk høre at AHA skulle gjenoppstå og Magne Furuholm skulle på veien igjen? Det var kanskje... Var det noen som brød seg om det i det hele tatt da? Tenker du på om det var sånn hurrarop? Enten hurrarop eller han har tapt. Nei, sånn har jeg faktisk ikke tenkt på det selv. Men det var altså sånn av folk som har fulgt meg, og som jeg har forholdt meg til som kollegaer og som apparat rundt, så var det en viss sånn form for nysgjerrighet på hvorfor i all verden jeg ønsket å gå inn i dette her igjen. Altså, kanskje ikke det beste sånn strategisk for en billedkunstner med en karriere i oppbygningsfasen og liksom ta et sånn sideskudd som det. Du er frontfiguren, du er den synlige blikkfanget i gruppen. Hverken Magne eller Paul har spesielt
ambisjoner om det. Du er vokalisten. Ja, det blir sånn som det blir, på en måte, de tingene der. Jeg tror ikke noen av oss hadde noe særlig fokus på det når vi starta. Altså, vi hadde ikke noe forhold til hvordan sånt inndeles. Men det er klart at det er naturkreftene som styrer det der. Men du har jo altså hele veien så har du, og det er også noe som vakte oppsikt den gangen i de tidlige ha-år, hvor du sto frem og erklærte deg som overbevist kristen. Og du snakket om at det er ikke snakk om å tro, det er snakk om å vite, jeg vet. Ja, det kan jeg sånn sett fortsatt snakke om, altså den form for vissheten. Og det er litt av det samme feltet som jeg var inne på i stad. Dette med at du har en ja, at du har det er noe du forstår på et eller annet vis, og det er en form for visshet som går utenpå empirisk lære, for eksempel. Altså, det går utenpå de tingene der, og det sitter sterkere i deg enn ting som du sånn sett normalt går rundt og vet. Og det interesserer meg bare. Ja, hvorfor er det sånn? Hvorfor har jeg disse... Og jeg tar meget sjelden feil når jeg har en sånn følelse i magen. Ja. Og hvorfor er det sånn? Det synes jeg er interessant. Altså. Ja, nei, jeg tror det når du sier... I forhold til tro så er det selvfølgelig et spesielt felt, men og her kan vi jo ikke bevise at noen hadde rett, på en måte. Men det er allikevel beslekta, den type visshet. Det er beslekta, det er det. Ja. Men i forhold til å vite at når jeg kan treffe en fyr eller en jente, og vite på en måte i magen at vedkommende er kjempeflink på det feltet her. Det vet du. Og jeg kan vite det forbi vedkommendes egen selvinnsikt, altså. Har du tenkt på en fremtid som headhunter eller noe sånt? Si det. Nei, men jeg har bare opplevd dette i visse sammenhenger, og det fascinerer meg. Altså. Det fascinerer meg å vite dette, og da se etterpå at du har rett, og ikke være overrasket i det hele tatt. Mange av låtene på Take On Me, eller Hunting High and Low, var jo skrevet til hun som senere ble din kone, da. Ja. Hun har vært med på det før, for jeg skrev liksom... For å slippe å holde tale på min egen bryllup, så skrev jeg en låt som heter Angel in the Snow. Ja. Den ble også full kommersiell utnyttelse av den låta. Eier ikke skam, vet du. Er ikke du like redd å gjøre det på en måte, da? Jo, det er vel det. Ja. Dere jobber jo sammen i bandet Savoy. Ja. Så hvordan er det å gjøre et opphold derfra for å jobbe med a-ha? Er det ukomplisert? Altså, nå jobber vi liksom så tett sammen uansett hvilke band jeg jobber på med, så hun er jo på en måte litt med på de tingene jeg har gjort for a-ha da. Ja. Mye av det ble jo liksom skrevet under miksen på Savoy. Så en del av de låtene jeg har fingeren med liksom, og det blir jeg er liksom helt avhengig av det. Det har jeg egentlig hatt gjennom mange år. Man har bare ikke gitt credit, liksom. Nei. Så det er mer det. Nå skal jeg drive litt sånn name-dropping her. Det er ikke mange, jeg kjenner ikke så mange berømte, men jeg kjenner en, eller jeg har truffet en, og det er Bill Wyman i Stones. Og han snakket om dette da han dro fra England til Frankrike og bosatte seg der. Og da ble nabo til Chagall. Og for første gang i sitt liv, da han flyktet fra England til Frankrike, eller dro da, og traff Chagall, så ble han behandlet som en kunstner. At Chagall sa at dette uttrykket, det er kunst, og du er velkommen, du er min kollega. Og han forteller om hvor rørt og hvor grepet ut han ble av det, og hva det betydde for hans egen selvfølelse. Er det noe av det samme han opplever som norsk suksesskomponist i Statene? Det er helt motsatt. Når du drar til New York, så er du absolutely nobody, ikke sant? Du er bare helt anonym, for der skal du inn på litt annen størrelse, sånn fame-wise, da, til å bli noen, liksom. Jeg synes for meg er det lettere å skrive i New York, liksom. For det er på en måte, du får veldig mange meninger her hjemme når du holder på med ting, og der kan jeg være ganske hårsår, liksom, fordi med et Savoy-album så spilte jeg en hel greie om igjen, for det var en fyr som syntes det var litt kjedelig, liksom. Og da blir du alltid usikker om du har fått det til, ikke sant? Så hvis du finner noen meninger som på en måte styrker at du har bomma helt, så er jeg veldig... Du må ikke treffe folk, du. Hvordan var det? Da hadde du en verdensomspennende første suksessen med a-ha, ikke sant? I ryggen og spilt for 250 000 mennesker i Rio, og så kom du tilbake, og så blir du plutselig tatt til hjertet av en helt annen gruppe mennesker. Altså, jeg tenker på billedkunstnere. Og det ensomme uttrykket ved å lage et bilde. Ja, begge deler er en form for enetale. Altså både musikk og bilder er en form for enetale. Det er ikke en invitasjon til samtale, noen av delene.
Det et ønske om å holde en monolog og ikke bli avbrutt. Den ene, ikke sant? Så for meg så de tingene som uttrykk helt klart beslektet. For de fleste andre vil jeg tro også med interesser som kryssende, så ser man de berøringspunktene. Ja. Men det var jeg ble overrasket over hvor fort jeg greide å på en måte gjøre skepsis til hva skal jeg si, til skam. Velkomst, på en måte. Ja, eller nei, altså det var ikke skeptisk, men altså hvordan folk snudde i forbindelse med at jeg holdt utstillinger og de tingene på en måte etter hvert viste seg kanskje å være noe mer enn en hobby som i utgangspunktet var der for å blåse opp egoet mitt ytterligere, men at det var et genuint uttrykksbehov som... Jeg traff deg i Stavanger foran din første separatutstilling, og da var du en genert mann med serviett på hodet. Ja, den har jeg jo fjernet, men Det litt bra, tror jeg. Man kan jo godt bli genert i sammenhenger fremdeles. Ja, det var så nydelig, for at da sto du så veldig alene overfor et uttrykk som ikke du ante rekkevidden av. Du ante ikke hvordan det skulle nå frem, hvordan andre ville oppleve det. Ja, det var ekstremt private ting som ble lagt fram i den utstillingen der. Altså, og det lærte jeg veldig mye av. Jeg veldig glad for at jeg hoppet inn på, liksom, jeg har følelsen av å hoppe veldig sånn inn på den dype enden. Du stiller opp i en helt spekter, ikke sant? Nå det komponist, billedkunstner, bandmedlem, låtmaker, sceneartist, hjemmets mann. Ja, du mener at det en fare for at jeg sprer meg selv litt tynt? Ja, mener du det selv? Nei, jeg føler vel at jeg hopper uanstrengt på en måte mellom de tingene. Jeg skulle ønske at det var mer tid, som vi alle sikkert ønsker, men jeg blitt mye flinkere til å strukturere meg. Jeg blitt mye flinkere til å ikke la energien på en måte suges ut i feil ender. Altså det der særlig det å velge folk på en måte, og relasjoner som ikke sånn form for energivampyrvirksomhet. Det blir man bevisst på etter hvert, så mye mer. Det noe jeg opplever i hvert fall. Hvordan det i forhold til jazz? Jeg tenker på den enorme boken som kom ut. Ja. Nei, altså jeg hadde jo et veldig nostalgisk forhold til jazz, fordi min far var jazzmusiker uten egentlig å få ordentlig uttelling for det. Han døde veldig ung, og på en måte jeg følte at der lå det sikkert mye håp og ambisjoner som var urealisert og som begravde seg i meg på en eller annen måte. Ja. Som sikkert har vært med å forme mitt løp i veldig høy grad. Så det var en måte å... Så det et møte med faren din, så det et møte med en musikkform? Ja, altså på en måte så var det et forsøk for meg å bemektige meg min egen historie. Ja. Hva synes du om den friheten du har fått mot den friheten du har tapt, Morten? Har det vært verdt det? Ja, jeg kjenner ingen annen vei, på en måte. Nei. Jeg ser ikke etter noen annen heller, tror jeg. Sånn sett så jeg takknemlig for situasjonen jeg i. Det er jeg. Du på det rene at du har tapt en frihet også i forhold til... Helt klart. Ja. Helt klart. Den slåss jeg sånn sett med hver dag. Og det blir du aldri ferdig med, i hvert fall ikke jeg, altså. Det er rare ting. Ja. Det en del av den norske folkesjelen, dette uttrykket til Johan Borgen, at vi har ham nå. Altså jeg prøver å på en måte ikke la meg påvirke i alt for stor grad av min egen kunnskap om andres fordommer. Fordi at jeg finner at det egentlig den største begrensningen jeg legger på meg selv. Hvordan gjensynet med den suksessreisen? Vi blir veldig fort vant til suksess, så vi blir på en måte aldri fornøyd. Når vi er i Tyskland, så det liksom stadig nye land som vi nødt til å ta. Liksom. Det blir veldig fort ikke bra nok. Man spør noe helt annet. Hva slags gitar du spiller? Den Everly Brothers-gitaren, hva slags gitar det? Ja, det er en håndlagd gitar av en fyr som heter Steinegger. Ja. Det samme som Everly Brothers hadde, ikke? Ja. Det er han som lager gitarene for Everly. Og sånn gitar har du? Ja, vi fikk alle tre. Vi fikk en hver av Phil Everly ved en anledning i 87, tror jeg. Så han har du truffet? Ja, gjentatte ganger. Han har et... det greie folk? Han en kjempegrei fyr. Phil Everly. Don Everly vanskelig å komme inn på, så jeg kjenner ikke Don så godt. Nei. Men Phil kjenner jeg veldig godt.
Så er det bakgrunnen for å synge 'Crying in the Rain'? Er det sånn Enkelt og greit. en hommage til en venn? Ja, egentlig. Ja, så nydelig. Da du også vanvittig solosuksess i Norge med Wild Seeds. Ja. Det var jo virkelig å gi jantelov en på trynet. For det er ikke sikkert at alle i Norge unner det like mye. Nei, det kan godt være, og det kan jeg egentlig forstå. For at hvorfor i all verden skal det komme enda mer på han der? Ja. Det skjønner jeg veldig godt. Ja. Men det var mer det var veldig mye mer å rutte med, rett og slett. Det kom veldig mye, og det hadde jeg det skjønte jeg kom til å skje på en måte i forkant av det. Og dette er noe av det som fascinerer meg mest. Men du er perfeksjonisten i a-ha. Du er perfeksjonisten blant alle. Det er ikke egentlig det, vet du. Det er det at jeg har veldig stor jeg liksom holder meg veldig fast i den første gangen jeg hørte låta sjøl, på en måte. Ja. Det bildet som jeg har der, det er det jeg prøver å henge fast i. Så jeg prøver egentlig å løsne på taket nå, for å på en måte være med i leken. For jeg følte at noen ganger før så har jeg på en måte gjort det mer forknytt, liksom. Ja. Men det egentlig skulle ha vært. Men hvordan er det nå, når du reiser rundt og snakker om platen til journalister i utland på Da utland, ljuger jeg på helt utland? Du ljuger? Ja, hva sier du da? Da sier jeg bare hvor kjempebra det er. Ja. Uten et øyeblikk. Uten å blunke. Uten noe usikkerhet, ingenting. Ingen usikkerhet i sporet. Nei. Men hvordan betrakter du låtene dine? Altså, jeg tenker sånn efter a-ha, en gang så kommer det kommer en eftertid til alt, ikke sant? Efter a-ha, efter Savoy. Og, Nei, jeg sitter og ønsker at folk skal gjøre noen andre versjoner av det. Ja. For det er veldig sånne basic låter på en måte. Det er bare skrevet helt streit på akustisk gitar eller piano, liksom. Så det er liksom ikke sånn voldsomt track som du har bygd opp for å så låta ikke funker foruten, liksom. Så jeg vet at det ligger det er mye bra du kan gjøre med de, egentlig. Så, og det er mange ting vi har gjort som kunne ha vært bedre, liksom. Så det jeg håper egentlig at noen tar opp noen av de og spiller dem. hadde det vært greit for deg om en middelaldrende norsk visesang laget norsk tekst til og sang Cry Wolf? Cry Wolf? Nei. Er det ålreit for Det deg? er helt greit for meg, det.